Den konverterte muslimen Josef Asidic fra Nøtterøy har i lang tid opplevd trusler og sjikane på grunn av sine pro-islamske synspunkter. Nå blir også familien og vennene hans trakassert, noe han vil ha stoppet. Han er muslimen med nisselue, og han er punkrockeren Per fra Nøtterøy som fant Allah og ble til Josef. Nisselua går han med for å vise at ikke alle muslimer er imot norsk jul og juletradisjoner. Han oppfattes vanligvis som mild av omgivelsene, men akkurat nå er Facebook-statusen hans offisielt sinna. Jeg er jo en ganske sindig person, da. Og jeg har jo ikke blitt sint når jeg har fått drapstrusler og sånne ting. Men så tenker jeg samtidig at, at når det går på venner og familie, da er det nok for meg. Altså. Det er ikke noe jeg kan finne meg i, da, rett og slett. Konverteringen til islam har gitt Josef fiender, noe han aksepterer. Det nye nå er at også venner trakasseres på nett av blant andre medlemmer i den høyreekstreme gruppen Norwegian Defence League. Josefs religiøse valg rammer også moren hans på Nøtterøy i større grad enn før. Moren min har fått masse trøbbel, eller ikke trøbbel, men fått masse henvendelser på gata, på telefon, om at hun må lære seg å oppdra sønnen sin, og at det er en landssviker og sånne ting. Og jeg føler at... Og så er dette folk hun møter på gata på Nøtterøy? Ja, og i Tønsberg. Det er jo den eneste måten man får meg sint, så man kan si hva man vil til meg uten at jeg reagerer på det, fordi jeg mener at jeg er i samfunnsdebatten, og der er det ganske hett iblant. Men jeg føler at spesielt familien min da, og vennene mine har ikke gjort noe for å fortjene å bli dratt inn i det, da. Trakassering rammes av lovverket, og Josef vurderer å ta nettsjikanen videre til politiet. Altså, det er jo ikke sikkert at politiet går videre med det. Det må være opp til dem, men jeg føler at det er viktig å få sånn sjikane og hat registrert, sånn at de ser at disse miljøene er aktive, og de holder på sånn som de gjør.